Hør. Vi er nabo med tog. Yay. Nå driver Karan og dusjer, og jeg våkner akkurat. Å gud, jeg sovet så jævlig dårlig i natt. For det første så brukte jeg flere timer på å sovne i går. Og for det andre så sov jeg ikke noe godt i natt. Sånn er det vel. Jeg synes det er fint vær der da. Klokka er 7:50. Og jeg skal stå opp 8. Så jeg vet ikke hvorfor jeg er våken nå. Ja. Det er frokost 8:30 til 9:15, tror jeg det var. Det blir spennende i dag da resten av skolen kommer i dag. I går så var det 42 stykk som hadde kommet, og vi er 170 elever på skolen, som tilsier at det kommer 130 til. Det er sykt mange. Men vi snakkes etterpå. Ha det! Be a little duck tonight. Irritasjonsmoment, vet du? Karanne. Hæ? Det er kort å være sånn irritasjonsmoment, for hver gang jeg går inn på badet, så er jakka di imellom. Fordi at nå er det sånn foreldreinformasjon om økonomi og så videre. Og jeg trenger ikke det. Så jeg tenkte egentlig bare at jeg skulle vise dere rommet. Fordi jeg følte ikke jeg fikk vise det frem så veldig godt. Her er gangen. Så man kommer inn, så ser det sånn ut. Og så er det mitt klesskap, og det er Karan sitt. Så er det knagg. Og heldigvis så har vi liksom et helt sånn speil. Ja, hello, hello. Så er det doen. Egentlig helt ok plass. Fin dusj, og ja da, ja da. Her er min hylle, her er min hylle, her er Karanne sin. Og så her så sover Karanne. Kjedelig seng. Her så sover jeg. Masse fine pyter, eller det er bare to da, det var ikke så mange. Og så har jeg bamsene mine. Den har ikke fått noen navn. Dette er Fred. Så vet dere det. Selfie-sticken min. Oh yes. Og jeg har ikke ryddet her da. Men i morgen på mandag så skal vi innom Europris. Så da tenkte jeg at jeg skulle kjøpe, fordi hvis du ser Karanne her, så er det liksom Dream, og ja, hun har det så koselig, liksom. Jeg er faktisk ikke helt ferdig pakka ut. Jeg har noen poser her og der, som jeg tenkte jeg skulle fikse litt på. Så har vi utsikten her, da. Vi er ganske heldige, faktisk, fordi vi har utsikt mot byen. Så det er vi veldig heldige med, da. Så når det er liksom helt mørkt, så ser man ut, og så er det masse lys over hele byen, så det er veldig fint, da. Så ja, det var vel egentlig hele rommet. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre i en halvtime nå. Kanskje se litt YouTube-videoer. Så det blir spennende. Jeg gleder meg veldig til året starter. I resten i dag så er det liksom sånn 16:45, tror jeg. Så skal vi ha sånn kaffe og kaker med foreldre og dritt og møkk. Og 17:00 så er det linjemøte. Vi skal møte alle som vi skal gå i klasse med. Så det gleder jeg meg veldig til. Jeg kjenner jo en jeg skal gå i klasse med, da. Og så 19:00 så er det noen sånne felles leker, eller felles arrangementer da, som vi skal ha med hele skolen. Så det blir spennende. Er det noen som forresten har noen forslag til hva vi kan ha på veggene, liksom? For det er veldig tomt. Jeg vil ha et eller annet på veggene mine. Jeg håper forresten dere har likt denne vlogguka. Jeg trodde først ikke jeg kom til å klare å ha det, i og med at jeg har hatt det så travelt, og det å redigere de vloggene her tar faktisk ganske lang tid. Og jeg merket det i går når jeg redigerte videoen som skulle ut i går, at jeg heller ville snu meg på den stolen og snakke med Karanne i stedet for å sitte der og redigere. Men hva gjør jeg ikke for det, liksom? Så ja. Nå har jeg ikke vondt i magen lenger. Det er jævlig digg, for det var et stort problem. Men begge mandlene mine er nå hovne, og det som er så dritt nå er at nå er de ordentlig betente, nå er de liksom helt hvite nesten. Så jeg håper de tablettene mine starter å fungere snart. Heldigvis så hadde Ingrid googlet de tablettene litt, og det tar ca. 3-5 virkedager før de skal begynne å virke. Så, fordi jeg har vært kjemperedd for at tablettene mine ikke virker,
Men hun sjekket opp, og det tar ca. 3-5 dager før de begynner å virke. Så jeg håper at de starter å virke snart. Ja, som sagt, jeg håper dere har likt at jeg har vlogget denne uken her. Og så kan vi si at, vent da, jeg må først bare sjekke hva som er vanlig for videoene mine, og få tomler, hvor mange tomler jeg pleier å få opp på videoene mine. Hvis vi sier at denne vloggen her får 250 tomler opp, så blir det en vlogguke til. Om ikke så lenge. Ikke neste uke, men om ikke så lenge. Så blir det en vlogguke til. Det virker som dere setter stor pris på det, og jeg også setter kjempestor pris på at dere setter så stor pris på det. Så ja. Men nå tenkte jeg å se litt YouTube-videoer, og så må jeg faktisk ut til de andre igjen. Så vi ses etterpå.